Perspektivmeldingen sier noe om hva vi kan forvente av fremtiden. Altså hvordan vi ser på de både utfordringer og mulighetene som for oss da, Jevnaker kommune, vil kunne få. For 2035 så er det største utfordringen for Jevnaker som for ellers i landet og eventuelt også resten av verden en økt eldre befolkning. Det sies jo i perspektivmeldingen at fram til 2030 så må Jevnaker kommune bygge rundt 80 nye institusjonsplasser, og så øker det på med 80 per fem år fram, altså 80 nye i 2035 og 80 nye i 2040. Og det er klart at det koster ganske mye, og da sier perspektivmeldingen også noe om hvordan vi skal møte det her for å redusere eller være rigget for fremtiden, sånn at vi også kan tilby andre tjenester i kommunen. Og det er også noe av det viktige med perspektivmeldingen her. Vi er kanskje en av de få kommuner i landet som har en sånn type perspektivmelding, for å nettopp begynne å rigge oss nå. Hvis vi gjør de riktige investeringene, noen av de er veldig store, så betyr det at vi faktisk kan få et handlingsrom, som det heter, altså økonomisk, som gjør at vi kan yte gode tjenester og tilby gode tjenester og tilbud til barn og unge og folk i alle aldre. Også når 2035 kommer, så håper vi har fått bygd de 80 institusjonsplassene. Og så har vi en ny ungdomsskole. Hvis du har lyst til å lese rapporten, så går du inn på hjemmesiden på Jevnaker kommune. Der ligger den.